I kveld leser vi fra profeten Jesaja, kapittel 58. Og vi er nå helt ved begynnelsen av fastetiden, som varer i 40 dager, frem til påske. Rop av full hals, spar deg ikke. La stemmen runge som et horn. For dette er fasten jeg har valgt, sier Herren. Å løse urettferdige lenker, sprenge båndene i åket, sette undertrykte fri, bryte hvert åk i stykker, ja, dele ditt brød med sultne. Og la hjelpeløse og hjemløse komme i hus. Du skal se til den nakne og kle ham. Du skal ikke snu ryggen til dine egne. Da skal lyset bryte frem for deg som morgenrøden. Brått skal helbredelsen komme. Din rettferd skal gå foran deg, og Herrens herlighet skal følge etter deg. Slik lyder Herrens ord. Jesaja utfordrer oss til det som er et av de absolutte hovedanliggender i fasten. At faste er å feste blikket på andre mennesker. Jeg tenker særlig på en familie i dag. Familien Mariam og Mokhtar Mohammadi, med 4 barn, fra 4 måneder til 8 år, som har bodd i kirkeasyl i Hønefoss nye kirke i snart 4 år. Nå skal saken deres opp i Høyesterett i løpet av året, for at konverteringsspørsmålet skal etterprøves. Tenk det. Tenk om det norske samfunn hadde vært like nøyaktige og nitidige med å etterprøve lureri og troløshet og skattesvik blant oss, som de er til å mistro og legge hindringer i veien for våre nye landsmenn som lengter etter et hjem. Tenk om våre myndigheter hadde vært like nøyaktige å telle skattekroner på avvei i Norge som å telle flyktninger fra Moria-leir. For det skal visselig ikke handle om 50, men 50 ganger 50 minst, som om vi utfordres nå. Slutt å telle når det er mennesker i nød som banker på vår dør. Og profeten Jesaja sier, dette er fasten jeg har valgt. Å løse urettferdige lenker, sette undertrykte fri, og å dele brød med sultne, og la hjelpeløse og hjemløse komme i hus. Slik lyder Herrens ord. La oss be. Herre, takk for at du alltid lyser for oss. Vi vet at det lyset aldri slukner, men noen ganger føles det svakt, med sterke vinder fra alle kanter. Hjelp oss så vi kjenner varmen fra deg og holder fast i den. Herre, gi oss en rolig natt. La oss stå uthvilte opp i morgen og en dag våkne til evig liv. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.